Hei og velkommen alle sammen til et Savit-webinar. Mitt navn Fred Haberstad, og jeg jobber som salgs- og markedssjef i Savit. I dag så skal vi kjøre en kort demo på kundeportalen i Savit-plattformen. Dette en av flere moduler vi har i plattformen, men dette gir en moderne sluttbrukerportal for IT-selskapene, som gjør at man kan få en experience som sånn enhetlig, hvor kundene kan se alt ifra sine ordre og fakturaer til å kunne kjøpe nye tjenester og produkter. Med meg i dag så har jeg Lars Haberstad, daglig leder, og han skal kjøre demo. Det vil cirka ta et kvarter, så vidt jeg har skjønt. Så da tror jeg egentlig jeg setter over til deg, Lars, hvis du klar. Det vet du. Yes. Velkommen alle sammen. Jeg tenkte jeg skulle vise litt kundeportalen vår. Litt funksjoner og gå gjennom litt generelt egentlig. Så jeg tenkte jeg skulle starte litt med å si litt om på en måte det kundeopplevelsen til forhandlerne. For det veldig mange IT-forhandlere som ikke har en kundefacing opplevelse for kundene sine, hvor de kan gå inn og se på informasjon, registrere tickets, kjøpe flere produkter og tjenester, og kunne gjøre de daglige operasjonene egentlig mot deg som forhandler. Gartner har jo snakket mye om dette de siste par årene, at på en måte dette noe som man må ha, om man skal beholde eller klare å få med seg den nye generasjonen som egentlig ønsker å kjøpe fra deg og ikke bli solgt til. Så det liksom litt det kundeportalen vår handler om, og det kundeopplevelsen. Så jeg tenkte at dette på en måte det dere ser her, man logger inn som kunde. Her logger man inn, jeg kan vise dere hvordan man logger inn, enkelt. Man logger inn med single sign-on, eller man logger inn med mailadressen sin. Da får du tilsett en kode, single kode for å logge inn. Så jeg skal logge inn her via Microsoft login mitt. Bare finne riktig tenant. Har du tilgang til flere tenants, så kan du gjøre det hvis du shopper av flere selskaper for eksempel. Da kommer vi inn i kundeportalen for en velkomstmelding. Dette her kan man tilpasse litt grann. Det selvfølgelig white label for deg som forhandler, sånn at du kan putte på dine farger og dine ikoner og så videre. Sånn at kunden ser at det deg han handler fra. Så dette hjemskjermen det kunden kom på. Jeg tror at i fleste tilfeller så det to ting som kunden kommer inn for. Det kan være å se på leveransene sine, på support tickets, men også å kjøpe noe fra shoppene. Men jeg starter på toppen med bare å vise de generelle tingene. Kunden har en full oversikt over alle ordre han har satt. Man kan gå inn og se på detaljer på dem, hvis man ønsker det. Men dette bare for at kunden skal ha en historie rundt ordrene sine. Så det subscriptions. Her ser man alle pågående tjenester som står og løper. Her kan kunden kansellere de, her kan utvide tiden på de, extende de. Her kan også utvide sånn at hvis han vil ha flere av noe, så kan han gjøre det. Så da vil den ordren som ligger bak den subscriptionen her oppdateres, og det vil bestilles nye lisenser fra forhandler og igjen av distributør. Så det en helhetlig automasjon bakover mot distributøren, fordi vi har integrasjoner dit. Så det subscriptions. Så det kan da kunden forholde seg til selv, uten å måtte snakke med dere. Vi vet jo hvor mye jobb det hvis en kunde skal bare legge til en mer lisens. Han må ta den telefonen. Dere må ta den telefonen til distributøren, eller gå inn i plattformen deres, og sette opp bestillingen, og så videre tilbake igjen til en quote til kunden, og han må godkjenne, og så videre. Så dette en veldig forenkling av den prosessen. I noen tilfeller så har jo en leveranse eller en bestilling en leveranse på seg. Og hvis en har det opp til forhandleren å sette på, så det automatikk. Så når man bygger disse tjenestene som man tilbyr kundene sine, så kan man legge på en leveranse, slik at man kan styre leveransen. Og kunden vil kunne se fremdrift på leveransen. Så her ser vi at det to leveranser som pågående, en som ikke påbegynt, og en som halvveis.
Da kan man også se på leveranser som allerede levert. Videre så det mulig å registrere tickets for kunden. Her det 2 metoder å gjøre det på. Det den her, den simple, som statistisk sett enklest for kunden. Jo enklere det å registrere en ticket, jo bedre. Sånn at det ikke veldig masse felt med at man velger dit og dit for å kunne gjøre noe. Så en titel og en beskrivelse, og eventuelt legge på et vedlegg. Så det den enkle måten, men selvfølgelig man kan også gi kunden en litt mer kompleks hvis man ønsker det. Disse kommer jo da til deg som forhandler, hvor man kan enten bruke ticketsystemet vi har i vår plattform, eller i allmenngrensesnittet, og man kan også integrere mot eksisterende ticketsystem, sånn at ticketene kommer dit. Ja, og så tenkte jeg jeg skulle se litt på settings først, før jeg går inn i disse shoppene som jeg tar til slutt. Det jo en del settings som kunden kan gjøre. Account settings et typisk ting. Her har man adresser, og man har mail og så videre, kontaktpunkter, innstillinger for deg personlig også. Hvilke notifications man ønsker å ha. Om man vil ha det opp i bjella her, for eksempel. Jeg ser vi har registrert en tickets, vi har endret 2 subscriptions og så videre. Så de kommer her. Det stiller man inn her. Man vil ha det på mail også, nå har jeg sikkert fått en god del mail. Så det en del ting man skal gjøre her. Dette jo ikke noe man endrer daglig. Company details, igjen, adresser, currency man handler i, navnet på bedriften og så videre. Og så det dette med brukere, det kanskje litt mer aktuelt. Her kan man legge inn flere brukere. Her har jeg bare lagt inn meg selv som den eneste brukeren ansatt i dette selskapet. Men her det enkelt å legge til nye brukere. Her kan jeg legge inn Fred for eksempel. Sant? Fred, han skal få lov til å bare være en vanlig user. Han trenger ikke gjøre så mye, han skal bare være registrert her. Så han kan få lov til å være en inaktiv bruker inntil videre, så han ikke får lov å se inn. Så sånn kan man gjøre en brukermessig, men har man mange brukere, så ønsker man selvfølgelig å gjøre kanskje en import, ikke sant? Så man kan gå og importere brukerne direkte via en CSV-fil eller via andre integrasjoner. Security, det handler om å sette opp SSO, så hvis man ønsker å sette opp domenet sitt, så kan man gjøre det. Og man bør se her hva man må gjøre. Man må registrere selvfølgelig hos domenet, eller hos Microsoft, da, at man kan få logge seg inn hos de via SSO. Så det fullt mulig. Når man kjøper en tjeneste, så vil man alltid måtte også inngå en kontrakt, eller i hvert fall hvis forhandleren har satt opp, så forhandleren kan sette opp kontrakter og linke de til hver eneste tjeneste, så at man inngår en avtale med kunden, slik at man slipper det i etterkant. Dette blir en elektronisk signert avtale. Avtalen her, signering og godkjenning her. Og dette vil også forhandleren kunne se på sin side. Og til slutt har vi audit-loggen. Her kan man se hva som gjort. Ser vi nå hva jeg har gjort. Jeg har godkjent en ordre. Jeg har logget ut og logget inn. Og så videre. Ja. Så det var egentlig den overordnede, de generelle tingene som man kan gjøre i plattformen. Og så det litt der de tingene vi håper vi kan få til med ekstra salg, jo det på en måte å komme inn og få kunden til å kjøpe mer av deg. For det vi har sett nå, disse ordrene her og så videre, det jo det kunden du har solgt til han kanskje. Men så det vi har her, det to shopper. Den ene delt i to, for det ene en produktshop, som en vanlig webshop om du vil, som vi kjenner som det, hvor man selger produkter. Og her kan man legge inn, du kan importere fra en distributør via CSV eller direkte via integrasjoner. Man kan legge det inn manuelt, sånn som jeg har gjort her, hvis jeg har bygd manuelt. Og da legger man inn bilder, sånn at de skal se bra ut, tekst, priser, man kan ha lagerstatus og så videre. Så det helt opp til deg som forhandler hvordan de skal se ut. Ja, så de kan kunden enkelt kjøpe og handle videre på.
Og vi supporterer også filter, sånn at man på hvert produkt så kan man legge på filter og properties, sånn at man kan enkelt filtrere. Hvis jeg nå for eksempel interessert i en kabel, den skal være 4 meter lang, den skal være svart. Nå det bare svart som var til selv om man oransje, men så man kan filtrere hvis man har veldig, veldig mange produkter. Nå har jeg veldig få produkter her, men vanligvis så har man gjerne kanskje flere produkter. Men det som vi ser trenden mer og mer, det at kunder ønsker kundetilpasset webshops. Sånn at man har få produkter, sånn at kunden har bestemt hva han vil se, sånn at man ikke ser tusenvis av ting. Og da kan man også slippe brukerne sine inn for å bestille selv. Sånn at man har et smalt utvalg av ting som de kan kjøpe. Eksempelvis nye ansatte kan gå inn og kjøpe ting i plattformen, og så har de en viss sum de kan kjøpe for og så videre, ikke sant? Så man har laptopen og disse 2 telefonene og disse 4 musene eller hva det Så det typisk trend. Mer kundetilpasset. Det muligheter å gjøre her. Til slutt så skal jeg vise litt rundt denne service-shoppen. Det litt mer på. Utifra produkter så kan vi bygge tjenester. Og tjenester litt mer enn bare et produkt. Et produkt på en måte ja, det en pris og et bilde og noen få valg. Mens en tjeneste litt mer. En tjeneste noe som en subscription. Så der har du mer valg når du skal kjøpe produktet og subscription-delen av det. Jeg kan ta et kikk på dette her, for eksempel WatchGuard-produkt. Det et sikkerhetsprodukt som bygd. Og når man bygger servicer, så det igjen, det handler om bilder og tekst og hva det kunden skal se. Kan jeg vise litt på de forskjellige også. Orgbrain for eksempel, som et norsk softwarehus som lager styreverktøy. Her kan man se at vi har bygd flere editions også. Så at du har muligheten til å la kunden velge flere editions når han skal kjøpe den. Så kunden får da flere valg i kjøpsprosessen, og som det her. Så når man går inn her, så kan man, hvis man har valg, så kan man velge antall her. Kommer til hvor man skal registrere seg. Nå jeg logget inn i kundeportalen, så det slipper jeg. Men jeg kan endre det her hvis jeg vil handle på vegne av noen andre. Og så det dette med disse valgene som kommer her til slutt. Nå har jeg valgt dette produktet, men hvordan skal jeg på en måte subscription min være? Her det ferdig utvalgt, fordi jeg har sagt default, det skal være at avtaleperioden 1 år, og at jeg fakturerer årlig 12 måneder opp front. Dette kan du la brukeren endre hvis du ønsker det. Du kan gi et mindre valg for eksempel, sånn at du kan gjøre ting månedlig, og betale månedlig, sånn at han får en mindre regning hver gang, men oftere. Det kan være opp til kunden. Eller at du lar kunden binde seg mye mer, og gir han mer rabatt. Så her ser vi at vi gir 20% rabatt hvis han binder seg i 3 år. Så her har forhandleren store muligheter til å velge egentlig hva man vil. Dette helt og fullt konfigurerbart, måned til måned. Om det 3 måneder, 7 måneder, hva dere vil. Dette de mest vanlige tingene man vil bruke. Betalingsmetoder, vanligvis jo det invoice på sånne ting. Så den lar vi stå. Og så det, når man ferdig med å velge, så går man til en oppsummering. Bare for å se hva man binder seg til. Og så det fullføre ordre. Og her kommer den avtalen vi snakket om. Her kan man linke på en avtale. Den må kunden godta. Og da får man en sånn signert avtale, slik at både forhandler og kunde har en avtale seg imellom om å bruke denne tjenesten. Da sparer man utrolig mye jobb i stedet for å bruke manuelle signeringsmetoder, eller andre verktøy, som man også kan spare en del penger på å slippe å bruke. Så det basically det. Da har vi kjøpt oss et nytt produkt. Det burde komme noe inn her, som et akseptert produkt. Her ser vi. Så det som skjer nå at den her står som akseptert. Det vil si at den kommet nå til forhandleren. Og forhandleren vil nå måtte godkjenne den før den, enten automatisk så skjer det kan sette opp regler for, men også eller manuelt. Så hvis forhandleren min nå godkjenner den her, så skal den også bli godkjent på min side etter hvert. Så der var den godkjent. Så nå bestillingen satt hos distributøren.
Og denne varen tilgjengelig for meg snart. Ja, så det var det, egentlig. Jeg tenkte bare kort å vise til slutt, Fred. Kanskje det med backup. Vi har noen produkter som vi lager et frontend for, sånn som eksempel backup. Sikkert hørt på hvorfor det står her. Men det fordi hvis man har kjøpt backup, nå har jeg faktisk under mine ordre en backup-ordre her. Så da, det som skjer når jeg har kjøpt backup, at jeg får muligheten til å få dette frontendet for min backup-løsning. Det vil si at jeg får, fordi at vi ser ofte oss, spesielt backup-løsninger selvfølgelig, men også andre typer ting med storage, compute og så videre, så det veldig komplekst for sluttbrukeren. De trenger alltid hjelp av forhandleren til å gjøre enkle ting. Så det vi prøver å gjøre her egentlig å forenkle den backup-delen, sånn at man har selvfølgelig en rapport, man ser hva man har her. Dette her backup av en maskin, veldig enkelt, en Windows 2000 heter den. Her ser vi at vi har et target, som vi kaller det, som en backup. Det har kjørt noen jobber her, et par av de feilene ser vi. Vi har findings, jeg skal si 2 ord om hva det men det handler mer om egentlig at vi sjekker den RPO-en her, hvor lenge siden backup har gått, og så lager vi en risk basert på det. Så hvis den blir liksom 2-3 dager, så lager vi en høy risk, sånn at du må ta tak i problemet, eller forhandleren din ta tak i problemet egentlig. Men her kan kunden, hvis vi tillater det, han kan få lov til å selvfølgelig detaljer og så videre på denne klienten. Men han kan også gjøre så mye mer. Han kan restarte jobber hvis han ønsker det. Han kan gjøre recovery. Så restarte en jobb, det enkelt og greit. Starte opp backup. Det kan være fordi han for eksempelvis har gjort noe på filserveren sin, eller skal gjøre noe, så vil ønskerne gjøre en backup på forhånd, så kan la han få lov til å gjøre det selv. Da slipper å ringe deg som forhandler. Men også gjøre enkle restores herfra, hvis det tillater det. Så da det mulig å gjøre det også, direkte herfra. Ja, men også det mulig å selvfølgelig deaktivere backupen, sånn at den ikke går. Det har vi også sett mange forespørsler på. Hvis man ønsker å gjøre noe, så ikke backupen går den natta, så kunden kan gjøre sånne enkle ting selv. Men det var egentlig det jeg hadde tenkt å vise. Ja, tusen takk Lars. Det var en flott gjennomgang av modulen vår i kundeportal. Du, når jeg først har deg et par spørsmål som jeg har lyst til å stille. Hvis man som forhandler har lyst til å ta i bruk kundeportal, hvor vanskelig det å komme i gang, og det noen avhengigheter eller noe man må tenke på før man eventuelt sitter i gang? For det første så må du jo ha Savit-plattformen. Man må jo ha admin-del. Og så det jo det med selvfølgelig, hva skal man selge? Men det jo en del ting man må tenke på før man kaster ut en kundeportal. Hva det vi skal gjøre med kundeportalen? Hva det vi ønsker at kunden skal få tilgang til? Hva ønsker vi å oppnå? Ønsker vi å selge flere produkter for eksempel? Ønsker vi å selge tjenester der? Ønsker vi bare å gi informasjon? Ønsker vi at han skal få tilgang til denne backup-tingen for å forenkle ting, og så videre. Og når man har liksom avklart det, så det jo på en måte, ok, hvordan skal det se ut? Tjenestene mine, jeg må brande det, ikke sant? Jeg må brande meg selv, og bygge opp den delen der. Og så etter det, så det jo egentlig bare å importere de produktene man har valgt ut, og sette de sammen til tjenester, eller bare ha de i en produktshop. Og så det egentlig de der forberedelsene som egentlig de største jobben med å liksom finne ut hva man egentlig ønsker. For det kundeportal kommer jo liksom oi, ja det nice. Det vil jeg ha, men det ikke tenkt på hvor han skal være. Så det jo ofte litt sånne ting. Så jeg tror at den største jobben ligger der, i litt sånn forhåndsplanlegging. Flott. Så, ja. Men selve jobben ganske enkel. Men noe av ambisjonen med kundeportalen at kunder skal kunne gjøre self-service? Det som også ligger litt der i forhold til selvfølgelig at det en Ja, absolutt. Det jo plattformen vår handler jo mye om automasjon. Og for å få automasjon så må du også få kundene dine til å bli med på den automasjonsreisen, ikke sant? Sånn at de ikke ringer deg for den minste lille ting. De får de til å gå inn i den self-service-portalen og gjøre disse tingene. Sender deg en ticket, eller kjøpe den musa som de mangler, eller kjøpe den PC-en og telefonen til han nyansatte, ikke sant? Og bestille den Microsoft-lisensen han trenger. Så, ja, så det handler litt om det, tenker jeg.
Er det noen ting som kommer nå videre rundt kundeportalene, ting som du ikke fikk vist i dag, som kan være spennende for de som lytter til å høre på? Ja, det er alltid mye som kommer. Alltid noen forbedringer og nye ting, men jeg skal ikke forrøpe for mye her i dag, men det kommer noen nye ting. Og vi kommer til å nei, jeg skal ikke si for mye. La oss holde den litt for oss selv. Jeg skjønner. Nei, men da tror jeg vi skal bare egentlig avslutte litt der med å si at vi kommer til å sende selvfølgelig ut dette webinaret i opptak, så man kan sitte og gjøre det i ro og fred. Jeg ser at jeg fikk inn et spørsmål til nå på chatten. Hva med de kundene som har en velfungerende nettbutikk allerede fra før av i dag, som de eventuelt ønsker å beholde? Er det noen motsetninger der med å tilby et kundeportal? Nei, det er ikke det. Vi supporterer egentlig linker. Det er en av de tingene som vi jobber litt med, å lage en mer sånn som for eksempel her, så er det mulig å bytte ut support når man klikker på den. I stedet for å komme hit, så kan man komme til sitt eksisterende ticketsystem. Det samme tenker vi også på produktshoppen. Så man klikker på produktshoppen, så kommer man til sin eksisterende produktshop. Og vi har muligheten for å embedde det meste. Jeg har ikke vist noe av det her, men i admin-grensesnittet kan du embedde ting inni webben din. Sånn at det er altså mulig kanskje å embedde det her, hvis man ønsker det. Ja, så det er muligheter rundt det, både til linker, til andre ting, og til å embedde det. Det er flott. Som jeg sa, da tror jeg vi egentlig skal avslutte. Jeg vil bare si helt avslutningsvis, har man spørsmål om prising, trenger mer informasjon, så er det selvfølgelig bare å ta kontakt med oss i Saveit. Ellers får jeg ønske alle bare en fantastisk fin dag videre. Og en god helg når den tid kommer. Og god helg. Takk. Takk for nå.